Top 5 facts om det samiske språket. Fakt nummer 1. Utifra ett eneste verb kan man få mellom 100 og 150 forskjellige endelser på det verbet med unike betydninger. Ta ordet njoikot. Det betyr å hoppe. Njoikoditt, som betyr å hoppe flere ganger. Man kan også endre endelsen til njoikehit, og da blir betydningen noe helt annet. En hund som hopper på en annen hund for å pare seg. Fakt nummer 2. Samisk er et rikt naturspråk. Vi har over 300 forskjellige ord og uttrykk på snø og is. Dette har selvfølgelig vært viktig i forbindelse med jakt, fangst, reindrift og alle andre måter å bruke naturen på. Fakt nummer 3. Det finnes hele 9 samiske språk som mer eller mindre blir brukt i dag. Alle de samiske språkene ligger på UNESCOs røde liste over trua språk i verden. For eksempel var det i år 2000 kun 20 mennesker i hele verden som behersket umesamisk. Men det foregår heldigvis en gjenopplivningsprosess i flere samiske språk, og fremtiden er kanskje ikke så mørk som man skulle tro for flere av de samiske språkene. Fakt 4. Man har ingen tall på hvor mange folk som snakker samisk i Norge i dag, men man regner med at flesteparten av samer i Norge ikke kan snakke samisk. På grunn av en hard assimileringspolitikk og fornorsking som varte mer enn 100 år, så forsvant det samiske språket fra flere områder og fra flere familier. God damn! Fakt nummer 5. På samisk så er det i mange tilfeller ikke så veldig viktig hvilken rekkefølge du velger å sette ordene i en setning. Ta for eksempel setninga «Hvor er du på tur hen, Jon?» Det er den eneste rekkefølgen du kan sette ordene i den setninga på norsk. Men på samisk så kunne du sagt noe sånt som «Du på tur hen, hvor, Jovna?» eller «Hvor, Jovna, du hen er på tur?» Og det ville gitt komplett mening. Bruk de ordene du kan, sett dem i en setning, så gjør du deg forstått uansett. Takk for at du så på Fun Facts med meg og Mika.